La oss se på flere regler ved engelsk rettskriving. Vi kan starte med ordstilling på engelsk. Engelsk er et SVO-språk, som vi kaller det. Det betyr at det inneholder et subjekt, verbal og objekt. Og at det må stå i den rekkefølgen. Subjekt foran verbal, og objektet da etter verbalet. He likes the house. Han er subjektet, likes er verbalet, og the house er objektet. Så, engelsk er altså et SVO-språk, subjekt, verbal og objekt. Videre så kan vi se litt på amerikansk engelsk og britisk engelsk. Det er forskjellige måter å stave på, og det er forskjellige ord for de samme tingene. La oss se på noen få forskjeller. Innenfor staving så har jeg gitt fire eksempler. Center er amerikansk, center er britisk. Her ser vi at E og R har byttet plass. Color er amerikansk-engelsk, color er britisk-engelsk. Her snikte seg inn en U. Dialogue, samme ordet. På britisk-engelsk legger vi til en U og E. Det siste eksempelet jeg har er ordet traveled. Der ser vi en L på amerikansk-engelsk og to L'er på britisk-engelsk. Det er også mange ord som er forskjellige. Jeg har gitt ett eksempel. Ordet for høst er fall på amerikansk-engelsk og autumn på britisk-engelsk. Ønsker du at du føler deg klar for å gjøre et valg i forhold til amerikansk-engelsk og britisk-engelsk, så er det viktig at du er konsekvent. La oss fortsette å se litt på apostrof. Apostrof, det er det lille tegnet som er imellom parentesen her. Og det tegnet er meningsbærende. Det betyr at det er viktig å ha det med, sånn at man ikke misforstår hverandre. På norsk er ikke apostrof så vanlig, på engelsk brukes det en del. Det brukes blant annet i genitiv, det som har med eierskap å gjøre. Karis bil, for eksempel. Det brukes også ved sammentrekning. It's, their, haven't, og så videre. La oss se på noen eksempler. Genitiven, så har jeg to setninger her. This is the girl's car. Og det neste, this is the girl's car. Som dere ser, så er setningen helt lik, forutenom det lille apostrofet her. I den første setningen så er apostrofet foran s-en, og i den andre er den etter. I den første så betyr det at det handler om ei jente. Altså, dette er jentas bil. I den andre setningen, der den kommer etter s-en, så signaliserer det at det snakker om flere jenter. Dette er jentenes bil. Altså, det er viktig at man husker å plassere apostrofen, og at man husker å plassere den rett, slik at betydningen blir som man ønsker. Videre så er apostrof brukt i sammentrekninger. They were happy. Her erstatter apostrofen A. They are happy, står det jo egentlig. Neste setninga, it's all right. Her erstatter apostrofen igjen. It is all right. Vi kan gå videre på artiklene. Vi har ubestemt og bestemt artikkel også på engelsk. Den ubestemte er a, og tilsvarer en, ei og ett på norsk. He is a boy. Han er en gutt. He is an honest boy. Han er en ærlig gutt. Her ser dere at det må stå en, og det er fordi at i ordet etter artikkelen, så starter det ordet med vokal lyd. Starter ordet med vokal lyd, så må man ha en. I denne setningen, he is a boy,
så starter ordet ikke med vokal lyd. Det starter med b, og det er ikke en vokal lyd. Ergo så må vi bruke a. He is a boy, men he is an honest boy. Den bestemte artikkelen på engelsk er the. The boy is honest. Gutten er ærlig. Man kan også se den bestemte artikkelen brukt ved for eksempel landet United States of America, eller The United Kingdom. Vi avslutter med staving og stavefeil. Det er mange regler her. Jeg har valgt noen få for å gi eksempel. Stavefeil kan forekomme i mange ord. I ordet believe og ordet society ser vi at mange nordmenn skriver de ordene feil. Prøv å fokusere på å skrive ordene rett. Bruk gjerne ordbok til hjelp, og når ordene har blitt rettet av faglærer, husk rett skrivemåte. Du må også unngå å blande. Det er lett å blande ord som for eksempel hole og hole. Dette betyr hull, og dette betyr hel. Lose og lose. Lose betyr løst. Lose her betyr tape og miste. Og det siste eksempelet, which og which. Denne which er relativpronomen og betyr som. Og den her betyr heks. Det er også en del endelser som endrer seg på engelsk. Jeg har gitt noen eksempler her, der y blir til i, for eksempel. One baby, two babies. Angry, angrily. Y blir til i. Også i ord som slutter på f og fe, som i life, blir lives, når man snakker om det i flertall. Wife blir wives, når man snakker om flere koner.